har skjedd. Hæ? Med tidsa dine? Det blir mye større. Ikke det? Jo. Er du gravid, eller? Herregud, kan du slutte, eller? Jeg er ikke gravid. Tiss på den jævla pinnen. Nei! Å, faen. Hva er det? Jeg tror jeg ligger på ham. Husker du den kvelden, eller den helgen, hvor jeg lå med en fyr bare fordi han lukte så godt? Han skulle lukte å spørre. Ja. Stygge tegninger, altså. Hei. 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 Hei, jeg er gravid. Å, shit. Hæ, hva er det? 6 måneder. Så du sparker den ikke, da? Den er sjuk. Nei, den er ikke sjuk. Den er bare en fucking jævla sneaky ninja-baby. Er dette faren min? Seriøst? Har du ligget med han fyren der? Så var det du som sa at jeg skulle komme inn i der. Jeg kan faen komme i kaffetraktoren der hvis du vil. Bare si det. Kom i kaffetraktoren. Boom, så har han kommet opp. Hva skal du gi den bort, da? Nei, jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre heller. Så vet jeg at du er gravid, da. Det er ikke det første jeg tenker på når jeg ser deg. Det første jeg tenker på er alltid, fy faen, så pen du er. Jeg blir jævlig på det. Du tror at jeg kunne blitt en god far, da. Jeg er sikker på at du hadde blitt en fantastisk mamma, liksom. Jeg har liksom null lyst til å være mamma.